für unseres Reiches Macht, für seine Größe und für seine Herrlichkeit, jetzt und immer. Deutschland, Sieg Heil! Hitler kom til makten i 1933. Han var soldat i Første verdenskrig. Han fikk Tyskland opp på skinnen igjen. Tyskland invaderer Polen i 1939. Operasjon Weserung gikk ut på å ta Norge og Danmark i en smekk. De lot Norge beholde eget styre, med NS som regjering. Slaget om Storbritannia ble en kraftig luftkrig. Pearl Harbor ble angrepet utført av japanerne mot USAs kystlinje. Den endelige løsningen var å utrede alle jøder og funksjonshemmede og homofile. USA begynner å bombe konsentrasjonsleirene. Japan får atombomber over seg og kapitulerer. Hva skjer med verden nå? Kommer Norge opp på føttene igjen? Blir vi tatt i union med noen andre? Ny nazisme? Ta kommunismen over. En nylig dag hos statsminister i Norge. Jeg lurer på hvor lenge jeg lover i dag. Først må jeg sjekke posten min. Regjeringen Nygaardsvold er trådt tilbake. Den nasjonale regjering har overtatt regjeringsmakten. Med Vidkun Quisling som regjeringssjef og utenriksminister, og med følgende andre medlemmer. Professor Birger Meidel. Sieg Heil! Regjeringen og kongen har flyttet til England i løpet av operasjonstiden. Det norske TV-vesenet ber deg som ser på om å gjøre opprør mot tyskerne. Kongen ber innstendig om hjelp fra alle nordmenn som er i stand til å føre krig mot Tyskland. Vi har lite folk, vi trenger mer folk som... Kaiser! Velkommen til nyhetene. Tyskland har nå invadert Norge, og det er en veldig gledelig sak. Vidkun Quisling er en veldig hyggelig mann, og vi må ikke føre noen motstandskrig mot disse folkene. Jeg blir ikke manipulert til å si dette jeg sier med en gang, og det står ikke ved siden av en tyskler med en pistol mot nakken min. Ha en fin dag videre, og lykke til. Viva Tyskland! Velkommen til Norsk Kultur-TV. Her er dere sammen hurra på bunader, herningfeler og ostøvler og binders og brunost og alt som er bra for Norge. Det er så bra å være Norge med all den kulturen vi har. Se her, barnevål. Det finnes ikke barnevål i noen annen land. Norge er best land i hele verden. Åh, jeg er så gammel med Norge. Og så... Das liebe Deutschland! Deutschland! Hurra for rumpa rumpa musikk og Tyskland! Du, nå er jeg helt ferdig med den nye boken min, Krysstordleser-ordbok. Ja, skal se om denne blir klarert til butikken. Se, whisky, altervin, bordeaux, cocktail og mange bra viner her, ja. Hva vet du?
Bare sjekke noe. Det er sånn standardprosedyre når jeg er i krigstid. Ja, ta med den, ja. Ja, men kan du se ikke til å printe denne her? Skjønne, det er kommunisten. Den kommer før nazismen igjen. Hvorfor det? Han er lagt alfabetisk! Sier du at alfabetet er imot nazismen? Nei, men alfabetet er den veien! Ja, vet du hva? Vi kan ikke printe dette her. Det er alfa-nazist-finlig. Ja, men da går vi til streik! Jeg og alle andre som skriver bøker! Da kan dere bare ha det så godt, da kan dere ikke tjene noen penger i det hele tatt! Ah! Hallo? Norge? Det er meg, statsministeren deres. Bare stå på nærmere fiskene. Bare for som er det å drive med. Prøv å ikke dø så fort. Jeg jobber veldig hardt her borte i Storbritannia, bare så jeg vet det. Jeg er ikke noen dårlig konge, vet du. Statsminister. Lik meg. Tysk rike fall. Ser ikke vitsen med det mer. Jeg klarte det mesten. Det er deutsche fall! Johan Nygaardsvold, hva synes du da om valgresultatene når du hadde hatt 4 år i Storbritannia? Eller rettere sagt 5 år siden du kom tilbake i 1945. Nå har jo vi nettopp fått valgresultatet fra sist. Hva mener du da om utfallet til valget? Er du fornøyd med utviklingen, eller hva skjer da? Ja, du kan jo ikke være annet fornøyd med. Det var jo åpenbart at jeg ville vinne med så stor margin. Men hvem andre skal noe folk stemme på en mega og så god statsminister? Nå var det jo ikke akkurat du som vant dette valget, da. Shit! Nei, det var jo Einar Gerhardsen og Arbeiderpartiet. Hvem? Einar Gerhardsen. Han står det.
Vi har bare en sånn taperdebatt om å vite hvordan dine innfall var på. Har vi et Arbeiderparti? Vi har et Arbeiderparti, ja. Og ditt lille bondeparti, det tapte nok. Men ja, takk for at du ville komme i sentrum i studio. Vi får ses igjen senere. Utgangen er der borte. Da velkommer vi vår nye statsminister, Eivind. Du skulle jo vinne, var det ikke? Nei, beklager. Ja, da velkommer vi vår nye statsminister, Erna Gerhardsen. Ja. Hei, Erna Gerhardsen. Og leder for Arbeiderpartiet. Ja. Hva mener du om at Arbeiderpartiet for første gang etter krigen klarer å vinne et så viktig valg? Jo, det er veldig bra, synes jeg. Spesielt i denne viktige tida her med gjenoppbygging av Norge, så må vi passe på at vi ikke får noen nasjonalistisk treng til et eller annet, dette eller annet sånt. Ja. Ja, og hva mener du da med at vi skal bygge opp Norge? Hva er de viktigste sakene du vil fokusere på når du skal hjelpe til å bygge opp Norge? Jo, det er veldig viktig å få hjelp til de som har problemer med krigen. Vi er nødt til å rasjonalisere litt maten for å få bygge opp økonomien. Og så er vi nødt til å... Vel, vi er nødt til å stå sammen, og det kommer til å være hard tid fremover. Hva mener du med boliger? Finnmark ble jo helt utslettet under krigen. Og det er med flere tusen mennesker som mangler bolig. Hva vil du gjøre? Ja, som sagt, vi er nødt til å stå sammen. Det blir en hard tid, og vi skal prøve å sende så mye hjelp vi kan, men vi er selvfølgelig nødt til å prioritere litt. Mm-hmm. Ja, men da takker vi for det. Mer. Mer vi skal ha. Det er beredd for øyenveppen der under. Det er det. Jeg vil se. Genial. Hva faen? Nå skal du dø!